Introdusering av Kontur Next One smartapparat og en ny fremtidsrettet smart diabetesbehandling. Kontur Next One-måleren kobles sømløst til Kontur Diabetes-appen for å laste opp dine måleresultater og tillate loggføring av din diett, aktivitet og medisinering. Ved å legge til bilder, notater eller talekommando hjelper det deg til å se resultatene dine i en sammenheng. Den enkel å bruke, i stedet for håndskrevne dagbøker. Dine data kan sømløst og sikkert lagres på smarttelefonen eller nettbrettet og i skyen. Som over tid kan bidra til å gi deg større innsikt i hva som påvirker blodsukkerresultatene dine. Og hvis du glemte igjen telefonen din mens du var ute og fartet, ikke vær bekymret. Kontur Next One-måleren kan lagre opp til 800 måleresultater. Og kan umiddelbart bli synkronisert når som helst appen innen rekkevidde. Vil du dele målingene dine med din lege? Dine mønstre og trender kan deles direkte fra telefonen. Det så enkelt. Og hvis du ønsker å være sikker på å huske en avtale, kan du sette opp varsler som minner deg om avtaler. Og den vil til og med gi deg beskjed når måleresultatet under, over eller innenfor målområdet med et fargekodet system. Appen vil også fortsette å utvikle seg med nye egenskaper. Så hvis du ønsker oppsiktsvekkende god nøyaktighet fra måleren kombinert med enkel håndtering av blodsukker, bli med på en ny fremtidsrettet smart diabetesbehandling og se din diabetes i et nytt lys. Kontur Next One måler og Kontur Diabetes-appen, din diabetes i et nytt lys.